God kveld, god tidsabend, god ettermiddag. Hello, og velkommen til Radioresepsjons selvbildespalte. I Radioresepsjons selvbildespalte i dag skal vi ta en titt på Steinar Sagen sitt selvbilde. I 1993 kom Steinar med en brandfakkel som sjokkerte, engasjerte og provoserte alle oss her i Radioresepsjonen. Han sa: «Jeg er i stand til å overmanne hele 90% av verdens kvinnelige befolkning. Det er litt av et selvbilde.» Om dette stemmer eller ikke, ja, det skal vi finne ut av i dag. Ta godt imot et representativt utvalg av verdens kvinnelige befolkning! De er 10 stykker. Og for at Steinar skal få sitt selvbilde confirmed, så må han legge i bakken 9 av 10 av disse kvinnene. Blir det ikke lagt ned færre, ja, da blir det busted, selvbildet hans. Er dere klare til å knuse Steinars selvbilde? Ja! Hørte ikke jeg? Ja! Reglene er: ikke klore, ikke sparke, slå, klype eller bruke hatefulle ord og uttrykk. I tillegg at idet du får ryggen i bakken, ja, da har du tapt, eller hvis du kommer utenfor ringen. Steinar, er du klar til å sette i gang og bekrefte eller avbøste? Ja, jeg er veldig klar, og jeg tror jeg kommer til å klare dette uten problem. Ja. Først skal du få møte en del helt vanlige lekkvinner, og så skal vi se om kanskje vanskelighetsgraden blir noe verre etter hvert. Ok. Yes. Første kvinne ut er 13 år, ugift og bruker fortsatt tannregulering. Men det gjør henne vel ikke til noe mindre kvinne. Ta godt imot Selma! Hilsen! Fight! Ja, Selma, hun er... Oi, ja, nå er jeg... Oi, jeg klarer det! Ah. Første! Bra, Selma! Andre jente ut er Silje. Hun er 23 år på lørdag, studerer regi og figur på Høgskolen i Oslo. Hun er ugift. Ja. Neste kvinne ut heter også Silje. Hun er 22 år, ugift, studerer sportmanagement, elsker morsomme historier. Oi, oi, oi! Ja da! Neste kvinne ut er Anne. Hun er 28 år og ugift. Hun kommer fra Gjøvik og bodde i Oslo i 2,5 år. Samler på dialekter. Fight! Hun er litt større. Kan han klare... Oi, oi, det er farlig! Oi, han har henne rundt. Han er farlig grep! Han er redd. Nummer 5 i dag heter Henriette. Hun er 22 år, ugift, elsker reise, gourmet, mat og vin og studerer ernæringsfysiologi. Og hun er snor! Oi, hun er gal! Oi, herregud! Kan du klare det? Å, det er livsfarlig! Skal det være den ene som... Oi, oi, oi! Ja da! Sjette kvinne ut er Kristina. 22 år, ugift, fra Hønefoss, elsker klatring, løping og kafé-liv. Fight! Han begynner å bli sliten nå. Potifar, som han også kalles, eller Basse. Hun er en stor jente. Å, hun er den ene, dessverre! Så, fight! Elisabeth! Elisabeth har publikum i Radioresepsjonen i dag. Hun er frivillig med. Virker som en lett match. Litt seig. Ja da. Så, mine damer og herrer, mein Damen und Haben. Det må vi klippe vekk. Neste jente ut er Marie. Hun er 18 år, ugift, elsker god mat og god vin. Og hun er norgesmester i judo! Hilsen. Å, herregud, hvordan skal dette gå? Se på Marie. Oi, hun er hard! Hun går etter beina, selvfølgelig. Det er det lureste. Men han er en stor mann, Potifar. Oi, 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 oi! Oi, oi, oi.
Nå må du klare resten for at denne skal bli confirmed. Ikke busted, Steinar. La meg introdusere neste deltaker. Det er Margaret Magga Aase. Hun er ugift, 23 år. Gull i junior-VM i sports-jiu-jitsu. Og sølv i brasiliansk jiu-jitsu. Fight! Hun ser... Oi! Det er takt... Å, herregud! Du går etter beina. Det var lurt. Ja, han er sliten. Det ser jeg. Se på Bastian er sliten. Hvordan skal dette gå? Han må klare det. Ellers er selvbildet hans fullstendig knust. Magga går etter beina. Oi, oi, oi! Han er ille. Hun begynner... Oi, han har et farlig grep. Se på Magga. Altså... Ai, ai, ai! Fantastisk! Det er så til de grader busted. Men... Ikke bare er det busted, vi skal nok buste det enda litt mer. Til slutt skal vi få inn Anne Sonesen. Hun kommer fra Tvedestrand, har vært gift i 25 år, har to gutter på 19 og 20. Hun var Norges sterkeste kvinne i 2004, 2005 og 2006. Anne Sonesen! Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Han er sliten, Potifar, det ser du. Oi, oi, oi. Han slo Norges sterkeste kvinne! Det er helt utrolig! Og med det er konkurransen over, og dere har sett det med deres egne øyne. Steinars selvbilde er... busted! Og med det så sier vi tusen takk for i dag. Steinar klarer ikke å overmanne 90% av den kvinnelige befolkningen. Bare 80, dessverre. Men før det skal han skytes! Jepp, bare du! Skjell! Ok! Det var det vi rakker om som fulgte TV i dag. Håper dere ser på igjen neste uke. Tusen takk for oss. Får du meg? Hva får meg inn? Får deg klage? Får deg klage! Nei, det er ikke så imot tidligere.